Takk for det. Dirigente, landsmøte og andre kamerater. Vi har fått oss forelagt et forslag til næringspolitisk uttalelse, som har fått en grundig presentasjon, og den inneholder mye bra. Uttalelsen spenner over et bredt spekter av saker og gir grunnlag for en næringspolitikk et industriforbund kan være godt bekjent av. Jeg vil likevel peke på ett område som jeg mener at uttalelsen er for lite fremtidsrettet og kanskje litt for vag. Og det er kapittelet om energipolitikken på side 25 i forslagsheftet. Fra og med linje 72 så vil jeg reise et forslag som i og for seg ikke er vesentlig, eller har et vesentlig annet meningsinnhold enn det forbundsstyret har foreslått. Men jeg ønsker å spisse det noe, samtidig som det er viktig å få tydeligere fram at Industri Energi tykker at energipolitikk er alt for viktig til å overlates kraft- og energiselskapene alene. Når jeg da kommer til å foreslå at vi skal kreve å få framlagt en energimelding, noe for så vidt jeg Roar Flåten tog opp tidligere i dag, så er det nettopp av den grunn. Kraftselskapene, om det er i privat eller offentlig eie, de opptrer i et kraftmarked der hensikten først og fremst er å tjene penger. Mens hensynet til forbrukere, det være private eller industrielle, infrastrukturen og samfunnet ellers er helt underordnet. En energimelding kan legge grunnlaget for en politisk diskusjon som vi i høy grad skal delta i. En energimelding vil legge grunnlaget for hvor henne energien skal produseres, hvem som skal produsere energi, hvilken energi som skal produseres, henne energien skal benyttes, og ikke minst til hvilket formål den skal benyttes. Og sist, men ikke minst, en energimelding vil ta energipolitikken tilbake til den politiske arena, bort fra de lukka eller i beste fall halvåpne styrerommene til energiselskapene. Så derfor vil jeg fremme følgende forslag, det er da i kapittel 2.1, linje 72 og så videre, og det endres til overskriften den samme, energipolitikken. Industri Energi støtter det offentlige eierskapet av vannkraften, men det er ikke nok å bare eie. Det offentlige eierskapet må også preges av strategiske perspektiv, hvor vannkraftressursen gir forutsigbart grunnlag for fremtidsrettet næringsaktivitet og sysselsetting. Industri Energi mener derfor det må utarbeides en langsiktig og helhetlig nasjonal energiplan i form av en energimelding. Den mangelfulle helheten i planleggingen og frislipp i energisektoren med sterke innslag av privatkapital gjør at kunstige energikriser i ulike regioner blir skapt. Disse kunstige krisene kan igjen føre til tvangsløsninger som er langt fra de beste, både i forhold til samfunnsøkonomi og miljø. Industri Energi mener at lovverket må justeres slik at industrien kan leie kraftverk i inntil 30 år, samtidig som konsortieløsninger hvor industrivirksomheter koordinerer sine kraftavtaler og inngår langsiktig samarbeid med offentlig kraftselskap må stimuleres. Det siste er bare en liten omskrivning, grammatisk, ikke noe endring ellers. Resten av avsnittet da blir foreslått uendret. Takk for oppmerksomheten.